Etter at de to søstrene og barna deres landet på Gardermoen natt til i går, har de blitt tatt hånd om av helsevesenet. PST har i dag fått medhold i varetektsfengsling. Vi mistenker de for å ha deltatt i en terrororganisasjon, og vi mener også at det foreligger fare for bevisforspillelse, slik at vi ønsker å holde de to siktede i 4 uker i varetekt. I 2013 reiste de to søstrene fra Bærum til Syria. Da var de 16 og 19 år gamle. NRK møtte dem i en av leirene de har vært sammen med barna sine etter at IS-regimet falt i 2019. Nå venter mange og lange avhør i Norge. Vi ser nok for oss at det blir flere runder med avhør, så det kan nok strekke ut i en del uker med avhør av de siktede. De to kvinnene samtykker i varetektsfengsling, og ifølge forsvarer Geir Lippestad ser de fram til å bli avhørt. Det er mange som har fortalt deres historie. Nå er det deres tur til å fortelle hva som har skjedd, hva de har gjort og hva de ikke har gjort. Og de er veldig tydelige på at de mener at de ikke har gjort noe som er straffbart. For politiet blir det viktig fremover å finne ut mest mulig om kvinnenes holdninger til ekstremistgruppa IS. Spørsmål om deres ideologi og holdninger på det tidspunktet de reiste i 2013, og hvordan det har vært i den lange tidsperioden de har vært der nede, og hva slags ideologi de har i dag, det er sentralt for oss å avdekke. De to kvinnene er nå sammen med barna sine og får oppfølging av barnevernet. Ifølge Lippestad har barna det bra, men... De er kjemperedde for at sola skal smelte snøen før de får lov til å komme ut og leke. Så det de tenker på er å få lov til å komme ut og leke og lage snømann før sola smelter snøen.